Det er fantastisk at Sparebanken tenker at vi skal bli enda bedre og dyktigere til kundene våre. Det er jo alltid krevende å ta seg tid til å løfte kompetansen og lese opp på ting i en ellers hektisk hverdag. Dyktig, det er synonymt med flink eller dugende, og det henger jo nettopp sammen med verbet å duge. Det er et veldig solid ord. Det betyr at noen leverer virkelig bra, over forventning. Det å være dyktig fremover, det tror jeg handler mye om å være endringsdyktig, og gripe de mulighetene som byr seg. Være nysgjerrig på ny kompetanse. Jeg gleder meg til å ta fatt på personforsikring. Bli enda flinkere på det, og tryggere. Kanskje sparing, litt av områder der jeg føler selv jeg kan forbedre meg. Og da kanskje spesielt pensjon også, som er litt komplisert også. Jeg jobber jo mye med Excel, ja. Og der finnes det jo noe større databehandlingsfunksjonalitet som jeg sikkert kunne ha effektivisert. Vil det ha en effekt på kundene? Jeg håper virkelig det. Ja. Så håper det vil føre til mer salg for oss i Sparebanken. Ja. Jeg vil jo merke det i hovedsak på at vi kanskje er tryggere på det vi snakker om. Jeg tror det er avgjørende for banken at alle medarbeiderne har høyt kompetansenivå og stadig fyller på med ny relevant kompetanse.